First on the field, I'm ready to work. First one here, last to leave, you know? Yeah, man. Yeah. I thought you were going to go straight through it. That's my friend. Oh, man. Altså, så må vi ha gjort et eller andet, så må vi ha gjort et eller andet rigtigt, hvis du er herude. Ja, godkendt det. Jeg føler det sig rart. Skal du presentere deg til kamera? Ny spiller. Ny signering. Nei, ikke feil litt, men. Fra Sassuolo. At du har sett folk til å bli mer i Norge. What? Du vet ikke han bare kommer her nå. Fucking fresh, son! Lønning filmer da den nye importen vår, yes. Skal vi se deg gammel? Brenning, filmer du litt denne jeg lever nå? Tobi! Oi, oi, oi! Bakom! Ditt neste, Ole!
Kom igjen! Nå er vi ikke. Nå kjører vi full vann nå. Grei! Fortsett å gå like tidlig. Bare like høy så tidlig. Det er jævla bra. Timingen din der er dritbra. Du er alltid på posisjon til å dundre igjennom. Det er bra. Og send da. Send da. Yes, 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 Helt magisk å være litt ute av kosten. Ja, Tobias Markus! Fyll på! Kom an! Goal score today. One more hat-trick. I get the ball home. På den i slow motion så snakker vi views. Spesial neste innsiden, eller? Har du ikke vært det alle sånne? Nei, jeg er aldri med på innsiden. Ja, på alt, nei, litt, det er 40 minutter episode, så er det 10 minutter episode. Ja, hver gang jeg har sett på innsiden. Jeg er lite, ja, jeg er lite med på innsiden. Nei, jeg er med på alt annet. Ja, du ser først her. Det viser seg. Maske. Og kortgjengen som er for beste sendhet. Hva kalles det spillet? Kortspill. Bonnevridge. Selvbevisst. Må ikke melde deg på, da ble du kjedelig type. Han har en bakdag, hvis han bare kan sitte og speile. Det er deil. Det er en far som tar løp inn bak og åpner seg. Hæ? Men den her? Den er knettet. Bra, da bare legge seg. Ja, faktisk. Redda livet. Faktisk. Redda karrieren. Om du ikke hadde vært på i dag, så hadde du ikke vært på. Nei. Nei, nei, nei. Fikk presset du? Nei. Hvordan er de skoene? Nei, de var bra i dag.
dere springer 36 minutter til timen sin. Vær så på, de skjer ganske kort. De skjer ganske kort ut. Hva hører du? Hæ? Ikke sant? 36 minutter til timen nå, men. Det tror jeg. Ja, når? Ja, han kan, ja, utifra tallene. Det tror jeg ikke. Mølla og jævla er treg, du også. Nei, du er treg. Men 36 synes jeg var litt mye. 36 er... Parikere. 36 er mye lettere nå. Parikere nå. Ja, men jeg hadde jo det når han var i Portugal. Ja. Han var starten av tiden. Sånn da, Alfonso Davies snakkes. Han har jo ikke så mye. Jo. 35 år. Jeg tror Haaland hadde mest i Bundesliga, det var 36. Ja, Nunes hadde jo 36,5 da, forrige runde. 36,5? Ja, han hadde mest. Det er forskjell på... En clean gærne runde da. Det er forskjell på in-game og spurtest. Voila. Ja, in-game er det, ja. Ja, ja, men du skal jo løpe rett 100% i game også. Voila. Nei, jeg kommer ikke opp i fart i kamp. Si voila på det. Banen er ikke lang nok. Banen er ikke lang nok, nei. Bruker litt tid altså, på klyver i gang. 150 meter sprintetest. De første 5 meterne tar jeg opp på 2 meter. Han er så oppe, så kanskje er det ok. Nei.